Jamie, no Emmy, that's not. Nej, men det här lyssnar. Ja, det är så.
nem aborto rolando. Nem vai comer, pô. Amor, como me suíte a ver, Ja, ich aber doch hören. Ja, halt. Der Kino, der Ben hier. Das ist gut, ja. Der will sehen, was liegt mir da. Ja, alle Probleme. Ja, Mugu, der Verfahren. Mugu, der Verfahren. Ja, das kann ich auch. Ja, nee, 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 man hat auch genug für die Miete, ja. Nee, nee, nee. Nee, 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 Ik heb een vaas gegeven. Hoogwaard. Of voor je pijn? Nee, weet ik niet, maar ik weet niet. Maar er komt hier ook in, voor er is jo een veldig bereidsmand. Det har jo vært møde både her og der, og jeg tror, jeg var jo lærer for så. Men i hvert fall, det har jo vært på de ti hav opp til flere ganger. Og jeg kan minnes en gang, det må jeg bare si, jeg kan minnes det, da var vi midt ut på Mediterranean. Og det jo organisert. Mediterranean, det jo engelsk. Ja, det jo engelsk, sant, det jo engelsk. Og det som var så forunderlig, vi var ude med en stuebåd, og jeg var med. Og det som skjedde var jo, at båden gikk jo ned, med mann og mus. Og ja, der hadde med deg kvinnfolk. Det båden gikk ut. Ja, forlisten, ja, han forlisten. Båden gikk ut. Men det var underlig å oppi alt dette, du. Det var jo det. At der var altså bare ett menneske igjen i vannskorpen og fløt. Ja. Uden ett redningsmiddel. Ja, akkurat. Ja, jeg kan leve. Nei, det var vel du det, Natalia? Ja, det var meg. Ja, den tror jeg fort. Men, og gjorde du da for noe? Jeg klatter opp i et tre. Det jo ikke trær vi gikk ut på Middelhavet. Nei, men noe kunne gjøre. Det er sant det. Men jeg husker min 80-årsdag. Det var jo en nydelig sommer da vi satt ned i haven og drakk kaffe og spiste krage og sola skimte. Det var en nydelig dag, eh? Så nå tror jeg vi roler litt igjen, far. Du har gitt bursdag midt på vinteren, du far. Gitt bursdagen din er midt på vinteren. Ja. Ja, men da var det vel gjerne 70-årsdagen min. Jeg kan jo fortelle en historie når jeg var ung, så var jeg veldig brud og var fart da. Ja, halva val. Ja, små. Jeg har reist med det, ja. Ja, så. Så en gang så var vi jo der i Sahara. Ja. Nå gjorde du der i Sahara, din gris. Det så hadde vi fått hyres noen kameler der. Ja, det er naturlig. Men så gikk vi oss jo viljørk. Kan du skjønne? Ja, han dreier jo som oftest det, ja. I 40 dager og 10 nøtter! Uten tørt vann og brød! Ja, så må dere ha mot det. Ja, så vi ble veldig tørte, ser du. Ja, det er mest. Nå kan jeg ikke helt huske hvordan endte det der, men jeg tror vi pisker kamelene. Ja. Så sprang de! Ja, det tror jeg. Så bak vi har springen! Nei, men jeg kommer på en fornøyd historie fra da jeg var ung. Ja, en fiskehistorie. Men det var bankmannen i bygda. Ja. Det var jo en veldig rik mann. Ja, og glad i å fiske, ja. Og han hadde alltid det beste utstyret, ja. Sånn høye støvler og nyeste utstyret av steng og alt. Der sto de elva fisker. Ja. Men han fikk ikke fisk. Nei. Men det var jeg nå det. Ja, nå kommer det fornøyelige. Å ja.
han var ikke ferdig. Men det var helt tomt, men det var ikke ferdig. Ja, ja. Han fikk ikke noen fisk fra den kommenten. Nei, Joachim, nei. Nei, nei, så var det Gunnar Bonde. Ja, ja, det var en fattig mann. Ja, ja, han var glad i å fiske, han løp. Ja, ja, jeg husker han skulle fiske, så brakk han seg bare en tinne og vant på en hyssing, ja. Det er ikke utrolig. Ja, og der sto han midt splitt og nagen ut i elva med det fattigste utstyret sitt. Ja, jeg kan se han får med du. Nei, nei, men så kommer dette, for der stod rige bankmannen med alt sitt, vet du, ja. Og så står Gunnar Bonde der, vet du, med det fattigste utstyret og kaster ut der, og så får ikke han heller noe fisk. Ja, det var en fornøyelig historie. Men nå har jeg vært innsatt i kak, og så har jeg solgt bilen nå. Ja, det vil jeg bare si. Ja, ja, og kan jeg hase du? Ja, det var her forrige søndag med god og mandag. Vi måtte kjøre med disse vanlige søndagsturene våre. Ja, ja, det er der vi holder oss hjemme, ja. Ja. Jeg så sa jeg til henne, mandag veien er mitt, så kunne si ikke smale, sa jeg til henne. Så sa hun til henne, ja, men Gustav, du kjører jo på forkøvannet. Så du kan si det riktig, Bøller. Ja, du gjorde det. Ja, ja, jeg kan gå ut og åpne. Så da solgte jeg bare bilen. Jeg tenkte på bilen, ikke hadde satt i kaket. Nei, ja. Hva gjorde du med bilen, sa du? Så solgte jeg bilen, ja. Solgte du den? Ja, ja. Fikk for den? 20.000. Ja. 20.000. Men pelt du bare se, pelt du bare hus, da så var det bare se, trekk han igjen, kan du følge? 20.000? Ja, ja, ja. Og sa han som kjøpte den? Nei, han sa ingenting, men fører hånden blir for noe voldsomt. Men jeg sitter her og tenker litt. Ja. Og hvem er du? Jeg er din sønn. Din sønn, Tallak. Din eneste sønn, Tallak. Ja, jeg har et studen der. Din sønn, Tallak. Du, Tallak. Nå spørger du med arven. Jeg tror jeg ikke hører meg om det. Nei, min sønn. Tallak. Ja. Ja, det var, ja. Ja. Hvordan går det med din far? Ja, da sitter jeg. Du får bare sitte der. Nå ble jeg jo ikke med i dragsuget.